Området her ble regulert i forbindelse med utbyggingen av Røldal-Suldal kraft. Og boligområdet for de ansatte ble preget av en spesiell arkitektonisk utforming. Arkitekten heter Geir Grung. Han kommer opprinnelig fra Bergen, men arbeider sammen med arkitekt Greve i firma Greve og Grung. Litt ekstraordinært at Geir Grung fikk denne jobben. For ellers så var jo kraftutbygging opprinnelig ganske preget av store arkitekter med kjempekolosser av kraftstasjoner. Men tiden hadde gått siden etableringen av de første kraftverkene, og nå var det en ny tid. Det som er spesielt med denne bygningen er at det er kopi av Jørn Ottsons bolig, som han etablerte på Sjælland i 1952. Det er nå vernet, så for de som er interessert i å dra til Danmark for å se på Jørn Ottsons karakter, de kan jo ta med seg minner om å ha sett Geir Grung sitt hus på Nesplaten, som han tegnet da i 65. Så utviklingen på Nesplaten er nok preget av det samarbeidet som Geir Grung og Jørn Ottsson hadde. Jeg kom jo her som kraftverksjef i 94, så jeg fikk tildelt dette når jeg kom hit. Etter hvert så bestemte Hydro at kan ikke sitte med så mange hus i egen regi. De ønsker å selge dem til de ansatte. Så fikk den som bodde i en av boligene til Hydro på Nesplaten, fikk kjøpe det huset for en rimelig penge. Så det gjorde jeg. Nå er jeg pensjonist og synes det er veldig flott her. Litt stor plen kanskje, men det får jeg akseptere. I etterkant så har jeg blitt veldig glad i både Geir Grung og Jørn Ottsson. Og moderne arkitekter i det hele. Så jeg synes det er flott at disse bygningene blir satt sånn pris på også av de som kommer på besøk her, og som bruker tid på å ta bilder og se.